Fra eget bryst med selvstendige ord. Jeg prøver å si noe som før ikke sagt. Leter sakser og graver i minnet. Sjelden kommer jeg med noe opp fra sinnet, men havner med noe som før frambrakt. Og ikke klare det andre gjør, forstyrrer intellektet. Jeg graver, jeg tenker og jeg spør, vil så gjerne bli en berømt aktør. Skal ikke jeg få del i aspektet? Jeg drodler, jeg skriver, jeg tenker, til jeg har kjørt meg fast. Det frustrerende å ikke komme opp med noe som til slutt ender opp som det store. Har jeg jobbet og tenkt med for stor hast. Konklusjonen må bli: siter det som før sagt. Jeg blir da mer avslappet i hjernen, og de ville ideene på is lagt. Når jeg ikke i utsagnet finner kjernen. Gå tilbake til den jeg var, slippe løs tanken om å være min egen vise. Rett opp ryggen for trygt å glise, høst av kilder i aviser, nett og blader. Plutselig kan jeg se noe som behaget. Når jeg gransker og leter i kilder, på netthinnen ser jeg smukke bilder over et ordtak jeg selv kunne laget. Resultatet noe som ikke sagt før? Lanser disse ord så fine, fra verden mottar jeg gehør, for de unike ord som mine.